Hei, Snorre. Jeg er 19 år. Du er 28 år og stortingsrepresentant. Så det å drive på å lyge om Høyre sin politikk, det synes jeg du skal holde deg for god til. Jeg synes det er ganske rart å sitte og se på at du klager på at Oslo-skolen aldri blir bra nok. Selv om det er den skolen i landet som er best på å utjevne sosiale forskjeller, og det å løfte de aller svakeste. Og ikke nok med det, men de er også best på trivsel. Vi unge Høyre tror på en skole hvor alle kan velge skole selv, med fritt skolevalg. De har det i Hordaland, i Rogaland, i Oslo og til og med i Nord-Trøndelag. 9 av 10 kommer på førstevalget sitt. Og hvis det er så fryktelig fælt som du sier, hvorfor har de det fortsatt? Og hvorfor vil elevene ha det? Vi unge Høyre er for én myndighetsalder, men du vil la ungdom bestemme hvem det er som styrer landet vårt, men ikke la dem velge skole selv. Snakk om å ha tillit til ungdommen, Snorre. Jeg tror på en skole som gir muligheter for alle. En skole med bedre og flere lærere. Fordi det er ingenting som er bedre til å løfte elever enn gode lærere. Jeg tror på en skole med tilpasset undervisning for alle, slik at alle kan bli så gode som mulig. Jeg tror på anonym retting på alle store prøver, for at ingen elever skal bli utsatt for trynefaktor. Og jeg tror på fritt skolevalg, for at jeg tror at elever vet best selv. SV, Arbeiderpartiet og Snorre Valen har styrt landet vårt i 6 år. De har styrt Sør-Trøndelag og Trondheim i 8 år. Mobbinga i skolen har gått opp. Trondheimsskolen er 7. dårligst av de 10 største kommunene i landet. Og antall skoletimer har blitt kuttet i Trondheim. Dette kan vise oss 2 ting. Enten så er Trondheimselever så mye dårligere enn elever i Oslo. Eller så har det faktisk noe å si hvem det er som styrer landet vårt. Jeg vet at det er det siste. Godt valg.